Størst. Oslo er den største byen i Norge. Størst. Oslo er den største byen i Norge. Minst. Dette er den minste boksen i rommet. Minst. Dette er den minste boksen i rommet. Best. Hun er den beste studenten i klassen. Best. Hun er den beste studenten i klassen. Verst. Det var den verste dagen i mitt liv. Verst. Det var den verste dagen i mitt liv. Eldst. Han er den eldste i familien. Eldst. Han er den eldste i familien. Yngst. Hun er den yngste søsteren min. Yngst. Hun er den yngste søsteren min. Lengst. Dette er den lengste veien i området. Lengst. Dette er den lengste veien i området. Kortest. Dette er den korteste filmen jeg har sett. Kortest. Dette er den korteste filmen jeg har sett. Høyest. Dette er det høyeste fjellet i landet. Høyest. Dette er det høyeste fjellet i landet. Lavest. Temperaturen er lavest om natten. Lavest. Temperaturen er lavest om natten. Raskest. Geparden er det raskeste dyret i verden. Raskest. Geparden er det raskeste dyret i verden. Tregest. Denne datamaskinen er den tregeste jeg har brukt. Tregest. Denne datamaskinen er den tregeste jeg har brukt. Sterkest. Han er den sterkeste spilleren på laget. Sterkest. Han er den sterkeste spilleren på laget. Svakest. Dette er det svakeste punktet i planen. Svakest. Dette er det svakeste punktet i planen. Varmest. Juli er den varmeste måneden. Varmest. Juli er den varmeste måneden. Kaldest. Januar er den kaldeste måneden. Kaldest. Januar er den kaldeste måneden. Dyrest. Dette er den dyreste restauranten i byen. Dyrest. Dette er den dyreste restauranten i byen. Billigst. Den butikken er den billigste her. Billigst. Den butikken er den billigste her. Lettest. Dette er den letteste oppgaven på testen. Lettest. Dette er den letteste oppgaven på testen. Vanskeligst. Matematikk er det vanskeligste faget for ham. Vanskeligst. Matematikk er det vanskeligste faget for ham. Nyest. Dette er den nyeste telefonen min. Nyest. Dette er den nyeste telefonen min. Gammelst. Dette er den eldste bygningen i byen. Gammelst. Dette er den eldste bygningen i byen. Reneiest. Dette hotellet er det reneste jeg har sett. Reneiest. Dette hotellet er det reneste jeg har sett. Skitnest. Dette rommet er det skitneste i huset. Skitnest. Dette rommet er det skitneste i huset. Snillst. Hun er den snilleste læreren jeg kjenner. Snillst. Hun er den snilleste læreren jeg kjenner. Strengest. Han er den strengeste læreren på skolen. Strengest. Han er den strengeste læreren på skolen. Smartest. Hun er den smarteste studenten i klassen. Smartest. Hun er den smarteste studenten i klassen. Dummest. Det var den dummeste feilen jeg har gjort.
Dummest. Det var den dummeste feilen jeg har gjort. Vakrest. Dette er den vakreste stranden i landet. Vakrest. Dette er den vakreste stranden i landet. Styggest. Det er den styggeste bygningen i byen. Styggest. Det er den styggeste bygningen i byen. Mørkest. Dette er det mørkeste rommet i huset. Mørkest. Dette er det mørkeste rommet i huset. Lysest. Sommeren er den lyseste tiden i Norge. Lysest. Sommeren er den lyseste tiden i Norge. Fullest. Dette toget er det fulleste jeg har sett. Fullest. Dette toget er det fulleste jeg har sett. Tommest. Dette rommet er det tommeste i bygningen. Tommest. Dette rommet er det tommeste i bygningen. Roligst. Biblioteket er det roligste stedet å studere. Roligst. Biblioteket er det roligste stedet å studere. Bråkest. Dette området er det bråkete i byen. Bråkest. Dette området er det bråkete i byen. Tryggest. Dette er den tryggeste veien hjem. Tryggest. Dette er den tryggeste veien hjem. Farligst. Dette er den farligste veien i området. Farligst. Dette er den farligste veien i området. Travlest. Mandag er den travleste dagen på jobben. Travlest. Mandag er den travleste dagen på jobben. Roligst. Søndag er den roligste dagen i uken. Roligst. Søndag er den roligste dagen i uken. Tidligst. Han kommer alltid tidligst til møtene. Tidligst. Han kommer alltid tidligst til møtene. Senest. Hun kommer senest til festen. Senest. Hun kommer senest til festen. Gladest. Hun var den gladeste personen på festen. Gladest. Hun var den gladeste personen på festen. Tristest. Det var den tristeste filmen jeg har sett. Tristest. Det var den tristeste filmen jeg har sett. Enklest. Dette er den enkleste måten å lære norsk på. Enklest. Dette er den enkleste måten å lære norsk på. Viktigst. Helse er det viktigste i livet. Viktigst. Helse er det viktigste i livet. Mest interessant. Dette er den mest interessante boken jeg har lest. Mest interessant. Dette er den mest interessante boken jeg har lest. Mest populær. Dette er den mest populære sangen i Norge nå. Mest populær. Dette er den mest populære sangen i Norge nå. Mest kjent. Han er den mest kjente artisten i landet. Mest kjent. Han er den mest kjente artisten i landet. Mest nyttig. Dette er den mest nyttige appen på telefonen min. Mest nyttig. Dette er den mest nyttige appen på telefonen min.